Hei dere mine beste venner, mitt navn er Johnnyboy, og i dag skal vi stå på ski! Pakk klæra, nå går vi ut av det! Neida, men faen, nå er jeg faktisk gira, vet du, faen i helvete, hvorfor? Åh, det er lenge siden jeg filmet sånn gaming, så jeg må synke det her drittet. Dette blir den første av de ekstra videoene i uka, altså dere har sett infoen. Hvis dere ikke har sett info-videoen, burde dere det, men det kommer 4 videoer i uka nå. Tirsdag, torsdag, lørdag og søndag. Det kommer gaming hvertfall en gang i uka da, for å få det opp. Hovedgrunnen til denne ekstra greie i uka er fordi jeg trenger penger til tatuering. Så nå skal vi spille et spill som heter Steep. Det er faktisk jævlig gøy. Du ser her når jeg ruller nedover bakken her på snowboardet mitt. Å, helvete. Det her spillet er faktisk veldig gøy på veldig mange... Åh, helsikk! Og det er liksom sånn veldig frustrerende, for du vet liksom aldri hva som kommer til å skje. Det er så rare knapper på det her spillet, men jeg anbefaler det virkelig hvis du er en liten... taper som ikke vet en dritt om hvordan livet fungerer. Men ok, la oss prøve på denne jævla svære puppen av et hopp. Jeg trynte. Men ja, vi skal ta og prøve det her. Dere skal se om dere liker det. Jeg skal se om dere liker det. Hvis dere faen ikke liker det, da blir jeg forbannet og så lager ekstra mye innhold om det. La oss begynne på en jævlig høy plass. Så man kan liksom velge ski også. Nå begynner det å bli mørkt ute. Det liker vi jævlig dårlig i hvert fall. La oss prøve etter. Oi, helvete, det var en direkte frontflip. Backflip. La oss switche da. Stå litt baklengs. Se nå. Det kommer vi i full faens fart nedover mot de hoppet her. Ja, la oss ta den, ta den. Ja, man! Oi, jeg holder faen på å dø da. Herregud. Og baklengs. Enda et hopp. La oss komme riktig vei. Nei, faen. Du kan til og med ha sånn her skydiving shit. Og så er det masse konkurranser, så du skal liksom slå tida til folk. Jeg tror det der er gullmedaljemannen. Så jeg må liksom slå tida til han her, og så gjøre det mye bedre enn han. Ok, vi må jo for faen prøve igjen. Ok, nå skal vi bare prøve å holde kontrollen. Holde lufta sånn som vanlig. Følge denne hvite stripen. Selv om vi ikke må det, så tar vi et styrt der for å ta over ledninger. Ledninger? Hva faen, er det en elektriker eller? Nei, rørlegger, for faen, fiks røra dine, din jævla idiot, så kommer jeg hjem til deg. Multiguru, hvis du ser denne videoen, jeg ble jævlig skremt når du sa at du ødela rævrøra dine og trenger å bli fikset. Fy faen, hør på musikken. Ok, der er målet. Fy faen, og gjemt det mellom meg og han her kuken her. Kom igjen, jeg tar gull. Kom igjen. Gull! La oss se om det er noen nye challenges her ute som jeg kan kuke meg på. Helvete, her var det mørkt, ok? Hva er meningen med denne konkurransen her? Her er det snowboard i hvert fall. Ok, nå skal jeg liksom... Men din jævla lille heks. Ja da, landet perfekt, vet du! Det er så frustrerende, det er så kaos! Du vet aldri hvor du har fanebomma. Sorry for dårlig lys på facecammen min nå, men jeg gidder ikke å ta meg tid til å skru av lyset bak meg, for da må jeg reise meg, og dere vet hvordan folk som spiller dataspill ikke liker å gjøre. Reise seg. Vi hopper på denne gapen. Frontflip. Ok, greit, jeg kom i hvert fall ikke på førsteplass. Faen, hvor langt jeg har kommet nå. Hva med den saken her da? Den her ser koselig ut. Det her også er sånn der res på første mann ned, eller er det checkpoints her også? Ja, ok, det er faen med checkpoints her da. Faen skal jeg opp der og gjøre? Åja, og så måtte jeg lande ned i deg, ja. Fy faen, for en jævlig fart jeg har nå. Faen, den har vi hvis det ikke blir en sånn jævlig vanskelig fjellkant med masse stein og trær. Så kommer vi til å ta denne konkurransen i senga og voldta den.
Jeg tar ikke oppfordret til voldtekt dere, det skal jeg bare si dere. Å nei. Vi har den uansett, vi har den uansett! Nei faen, det er jo triksekonkurranse det, det her ja! Derfor er det så mange fucka veier. Åh, så dere den tappen? Så dere det, gullmedalje! Noen av dere tenker sikkert, ja du her med et alle de andre norske YouTuberne som spiller et steep. Ja, det gjør jeg. Men jeg vet da faen, er det her et populært spill å spille, det er jo... Jeg kan ikke si at noen som dedikerer kanalen sin til å spille det her liksom, siden noen har Clash Royale, noen har jo faen meg dårlige videoer, sånn som Dennis er tight. Tulla, Dennis er tight. Du er på veggen min, jeg elsker det. Men, jeg skjønner liksom ikke hvorfor er det ingen som spiller steep. Kattekryp har spilt litt steep og sånn. Å fy faen, hvorfor er det til dere? Her er det en dude. Yo dude, what's up? I'm just chilling in the halfpipe. Men hvis dere vil ha mer steep, leave a like. For jeg har 1000 likes på denne her, så skal jeg kutte av meg penis på film og gi den til en av dere. Det var tull, altså. Noen av dere tror på hvert ordet sier. Men seriøst, det her er faen meg et vakkert spill, dere. I helsike. Vet du, søren, det er ikke alt for mange som spiller det her. Jeg har sett sånn Prebs og Dennis spill og sånn. Dennis, hvis du ser denne videoen, eller noen av dere har forståelse til noen av de, eller kontakt, si til de at de må spille mer steep, for det var gøy å se på. Fy faen, nei, og det her var faen så gøy. Jeg driver og snakker masse bullshit og trikser, jeg har aldri hatt det gøy, jeg vet ikke med dere da, for faen. Her var det en ny konkurranse. Eller var det den jeg tok i stad? Faen, det var den her jævlen jeg tok i stad. Bare i stad fikk jeg ikke gull, det gjør jeg nå. Åh, fy faen, jeg bare kjører ned, det var for gøy, jeg. Jeg vet ikke hvor gøy det er å se på når jeg faktisk eier i det her spillet. Ok, den går videre ned i steinrøysene her. Åh, nytt level, level 11! Åh, jævla tape, Jonas! Jeg er level 139 millioner! Ok, la oss se om det er noe kult her. Her er det en sånn back... Åh, fy søren, den her så jævlig ut! Nei, det var jo faen meg... Nei, var det den jeg tok i stand? Nei, det var faen... Lam! Der, ja! Nydelig, mann! Se på de hoppet her! Det er mye bra musikk i spill her, og håper faen ikke jeg blir copyrightet for alt det her, kuke. Oh my lord. For det er jo sånn ordentlig musikk som man kan bli copyrightet for også. Jeg gjør jo bare sloppy shit her. Ok, jeg triks det nå. Kom igjen, bli ordentlig, bli glad, bli flink. Ok, denne dritten skal vi faktisk klare, det har jeg bestemt meg for nå. Men i helsike er det meningen å fly så... Oi. Faen! Jeg er så taper som fyller en termos for å sitte nede på gulvet. Nei, på gulvet? Jeg mener nede på rommet. Heldigvis er jeg ikke sånn som Ivar som kan fylle en termos med pølse og ta med på rommet. Kjeft, Ivar, hvis du ser denne, selv om du ikke gjør det, for du hater vi. Faen! Jeg må ikke snakke dritt om noen. Greit. Hør nå! Fy faen, for en ear. Og en perfekt landing. Og der begynte vi med et fint triks. Tok oss et par poeng! Oh my god! Fy søren, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Opp på toppen. Fy søren. Dobbel backflip. Det blir gull på meg i dag. Ja, bra. Det ble gull på meg. Sølv! Får jeg det ikke til med snowboarden nå, så skal jeg ta den med ski! To tusen på E-triks. Jeg må bremse, jeg må faen meg bremse. Fy søren, det er goals. Det er relationship goals. 4000! Jeg har faen meg gull. Vi bare tar rolig backflip der henne trynet og dør, så klikker det for meg. Oh yeah. Gull! Ja, vi bare kjører videre nedover fjell her, siden vi har denne sykt bra farta. Og så er jeg topper den. Åh, yeah!
Ja, rolig. Rolig knull på fylla 2K17 RK2016, altså bror. For i kveld er det lov å være kristen. Og tapper fjellet og tar en rolig back. Oi, shit, jeg så noe. Oi, dæven, Schwarzen spitse. Jævla god del farlige res her oppe. Se på den her. Ok, så planen er å dø hardest på denne greia her, ja. Ok, så du skal liksom få mest luft i kuken, og så skal du liksom dø. Se nå. Ok, jeg skjønte faen ikke en kuk av akkurat det der. Kører litt ski ned denne vanlige slalombakken i Val di Fiemme. Eller hva faen det heter. Åh! Åh! Ok, men vi har visst funnet enda en ny sånn pølsebane, eller halfpipe som jeg liker å kalle det. Jeg vet ikke hva med dere, men la oss kjøre litt. Hei! Vi kjører i full satans fart nedover, videre, videre kan det skje, hva kan det skje? Petter Solberg går av med seieren i langrenn 2014, kom igjen! Jeg er i kjempeform, jeg er i kjempeform! Apropos Bård Tufte og kjempeform. Få Bård Tufte på kjendisfarmen 2K39. Suger meg hardt og kaller meg Samantha, men jeg er faktisk dritgod. Dra meg svarte hardt i forhuden og si lang lang og kaller meg... Bruk i boyka. Kast meg i treet og kall meg søppel, men jeg er faktisk dritgod i dette spillet. Kakk meg i bakhodet og lag en lavo, men det her er faen meg gøy, ass. Jeg ser hoppet, sola kommer opp. Hoppet er her. La oss ta et hopp ingen har tatt før. Dette blir det siste løpet på denne videoen, men hvis dere nå er sikre på at dere vil ha mer steep, skriv det i kommentarfeltet. Ikke glem det, ikke tenk, ja, vi bare lar noen andre skrive. Skriv om du personlig vil ha det i kommentarfeltet. Hvis du synes det var kjedelig, så skriv gjerne det også. Jeg hater jo ikke på dere på det, men jeg kan ikke love at mine wolves kommer til å godkjenne det. Og dere er min pack, folkens. Å, helsike! Jo, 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 jo! Åh, ok. Jeg hørte en annen bak meg også. Han var i hvert fall på bærspor. Se nå. Er vi på vei til å slå rekorden og få gull? Nei, eller ikke. Ok. Kan det her være hoppet som godtar meg for året? La noen faen meg alltid baklengs på det her hoppet. Og alltid forlengs på den. La oss hoppe ut der. Og la oss passe på, for nå har vi faktisk fått gullmedaljen. Tok han lett, ser jeg jubler. Og krasjer han og fucker opp det her, så blir jeg faen meg forbannet. Vi vant! Gull, gull, gull! Oi, helsike skjer her nede. Det er The Edge of the World. La oss renne ut som en avslutning. Jeg vil bare si til alle tusen hjertelig takk for at dere så på det her. Og takk for all støtten jeg får i mitt liv av dere. Det behjelper. Det hjelper meg videre i livet. Og dere hjelper meg nærmere en ny tatuering. Ok, nå ser vi. Nå renner jeg nede. Hvor lenge kan jeg overleve uten å... Ja, ok, det er det jo. Tusen hjertelig takk for at dere så på denne her episoden. Vil dere ha mer? Skriv det. Det har jeg sagt tusen ganger, så bare ha en fin dag. Bare ha en fin dag videre, dere, så snakkes vi i neste video. Ha det! Hei!